Denne debatten er jo to saker. Dette blir omtale av Riksrevisjonens rapport, som jeg er saksordfører for. Da er det jo på sin plass å starte med å takke Riksrevisjonen, spesielt denne gangen, for det som har vært et veldig tidkrevende, veldig omfattende, veldig krevende arbeid. Og som jeg har sagt før, så viser dette hvordan Riksrevisjonen har vært tilpassningsdyktig og tatt den oppgaven som Stortinget ga i denne salen på en god måte. Så kan vi jo starte med konklusjonen og si at funnene i undersøkelsen underbygger at det var riktig. Det var en riktig beslutning av Stortinget å bestille denne rapporten. Når det gjelder konklusjonene, så har jeg lyst til å sitere de. Alle representanter som har disponert pendlerbolig har oppfylt vilkårene for tildeling. En tredjedel av representantene som har mottatt fratredelsesytelse eller etterlønn har fått utbetalt for høy ytelse. Regelverket for fratredelsesytelse og etterlønn er uklart, og praktiseringen av regelverket har variert. Stortingets administrasjon har gitt til dels mangelfull, misvisende og feil informasjon og veiledning til representantene om fratredelsesytelse og etterlønn. Kontrollen som skal sikre at ordningene blir praktisert i tråd med regelverket er ikke god nok til å forebygge og avdekke feil. Og Stortingets presidentskap har ikke sikret en forsvarlig styring og oppfølging av administrative saker på Stortinget. Dette er funn som komiteen burde ta til etterretning og slutte seg til. Så har komiteen også fremhevet at det kan være grunnlag for å stille spørsmålet ved om Stortingets revisor faktisk burde avdekket og påpekt mangler på et tidligere stadium i det årlige revisjonsarbeidet. Her registrerer jeg at Riksrevisjonen sier at de har tatt opp svakheter ved internkontroll. De har selv understreket i etterkant av innstillingen at de har påpekt det som mangler overfor Stortinget. Uansett hvordan man ser på det, så burde det antagelig vært nevnt i de årlige revisjonsberetningene, for summa summarum, det falt uansett mellom to stoler. Når det gjelder kritikken, så skal jeg oppsummere det med hovedpunktene. Stortingspresidentskapet har ikke hatt tilstrekkelig kontroll på at ordningen er blitt forvaltet på en tilfredsstillende måte. Stortingsadministrasjonen har forvaltet regelverk, informasjon og kontroll på en svært mangelfull måte. Flere av stortingsrepresentantene har ikke vært oppmerksomme på hvilket selvstendig ansvar som ligger i å benytte seg av de økonomiske ordningene. Riksrevisjonen viser til at det har medført at det har skjedd betydelige feil i forvaltningen av ordningene, og de konstaterer at dette har ført til at Stortingets presidentskap selv beskriver som en tillitskrise for Stortinget som institusjon. Riksrevisjonen har ment at dette er sterkt kritikkverdig, og det er noe komiteen også slutter seg til. Og det er vel her det mest sentrale ligger, nemlig kritikkens karakter, at det har ført til en tillitskrise, og det er der alvoret virkelig viser seg. Jeg håper at behandlingen av denne rapporten og oppfølgingen av denne rapporten vil bidra til å styrke denne tilliten igjen. Det kommer til å ta tid, men arbeidet starter nå. Så sier Riksrevisjonen at det er sterkt kritikkverdig at flere av landets folkevalgte ikke har overholdt opplysningsplikten og derfor har mottatt for mye fratredelsesytelse og eller etterlønn. Stortingets presidentskap og stortingsadministrasjon har ikke sikret større klarhet i regelverket for fratredelsesytelse og etterlønn over tid. Stortingets administrasjon har ikke fulgt opp om de har mottatt fratredelsesytelse og etterlønn, at de har hatt en annen inntekt i ytelsesperioden, og om ytelsen har blitt korrekt avkortet. Stortingets presidentskap i kraft av sitt overordnede ansvar for administrative saker har ikke sikret bedre forvaltning av de undersøkte økonomiske ordningene. Her er også kritikken rettet mot flere aktører, og det underbygger for så vidt det som Riksrevisjonen har vært klar på hele veien, at det er en systemsvikt, en stor systemsvikt, som vi her har vært vitne til. Så har Riksrevisjonen kommet med en rekke anbefalinger. Komiteen landet jo for ordens skyld på å ta opp forslag under innstillingen i saken som kom fra presidentskapet. Der vil min gode kollega, representanten Svein Harberg, ta opp Høyres kommentarer til de forslagene, president.